Navnet mitt er Berit Annasvik, jeg er kommunedirektør i Averøy. Averøy er sammen med flere kommuner i Møre og Romsdal med på prosjektet Barn og unges helsetjeneste sammen med spesialisthelsetjenesten. Utfordret til å si litt om hva vi ser som er utfordringene i Averøy. Jeg skal si litt om hvordan vi har tatt tak i prosjektet, og litt om forventningene til det, og likedan til den prosessen så langt som det er kommet. Averøy har vel som de fleste kommunene litt utfordringer med det å både avklare roller og ansvar, og likedan samhandlinger med spesialisthelsetjenesten. Vi trenger å samordne oss og trenger å ha oversikt over både kompetanse og roller og ansvar i det viktige arbeidet her. For barn og ungdom, de trenger noen å snakke med. Det er det de sier. Så vi har tatt tak i prosjektet. Vi har med kommunepsykologen vår, og vi har med en kontaktperson. Og fikk selv gleden av å være med på en samling i Kristiansund her for 14 år siden. Og synes det var en veldig god, et godt opplegg og en veldig bredt forankret prosjekt. Gode prosesser og workshopper på det seminaret. Folk ble både godt kjent med prosjektet og hvordan vil de med dette her. Averøy kommune ser i hvert fall fram til å få et godt resultat og en god samhandling for barn og unges helsetjeneste i Møre og Romsdal, og med de utfordringene som dette her skal løses. Så vi er veldig opptatt av både det at vi skal forebygge og at vi skal sette inn når barn og unge har utfordringer, så skal vi sette inn rett hjelp til rett tid. Så lykke til med prosjektet. Vi er med.